Dette en forestilling jeg sånn utrolig stolt av å være en del av. Det en forestilling jeg veldig glad i, på en måte. Så dette en sånn gave å få lov til å jobbe mer med. Jeg tror man liksom glemmer det helt, og så tar man det opp igjen, og så får man en dypere forståelse for det på et eller annet vis. At det har liksom jobbet i bakhodet hele tiden. Og så, så skjønner man når man går igjen tilbake til at det er, ja, det er liksom, ja, det har satt seg mer. Og man føler seg jo tryggere nå på en måte, at nå kan vi virkelig bare spille. Og virkelig liksom hver dag møtes og på en måte gjøre det bare bedre og bedre og bedre. Så man får kanskje mer flyt i det da.